Ja, akterutseilte landkrabber! Drømmen om kaptein Sabeltanns rike. Fra 1996. The good old days. Jeg husker at jeg så den filmen her på TV da jeg var liten. Og jeg må si det var ganske så koselig med et lite gjensyn, altså. Lille Joakim sovner rett og slett i båten sin. Og har en drøm. I have a dream. Han har en spennende drøm som han kan styre selv. Og til og med fortsette på når han vil. Tenk å styre sin egen drøm. Det er virkelig drømmen. Gjensynet med denne filmen her var ganske så koselig, synes jeg. Det er noe med den 90-tals-stemningen som jeg er veldig glad i. Jeg ble på en måte tatt litt tilbake. Og det blir en liten sånn metagreie også. Jeg ser på en film fra en annen tid om Joakim som møter Ruben fra en annen tid. Og på en måte også reiser inn i en annen tid. Snedig, hæ? Filmen har ikke noe voldsomt budsjett. Det er en TV-film. Men den er fortsatt mer filmaktig enn det som bare er film og forestillinger. Jeg føler at det er nesten en egen sjanger som jeg vil kalle barnetevefilm. For den har liksom den følelsen, jeg husker det var noen andre også, way back when når jeg så på barneteve. Finnes barneteve i det hele tatt lenger egentlig? Klokka 6 liksom, er det fortsatt en greie? Mange gode minner. Nå vel, selv om det ikke er en film og forestilling, så tror jeg de har brukt noen av kulissene fra de liveshowsa. Det var i hvert fall følelsen jeg fikk. Og jeg tror kanskje noe er spilt inn på Akershus festning. I hvert fall det som skal være fra borgen til kaptein Sabeltann. Apropos den borgen, sjekk den tidlige 1996 CGI-en de har brukt for å lage utsida av borgen til kaptein Sabeltann. Ta meg rett tilbake til 90-tallet. Så det er en TV-film, og den prøver heller ikke å være noe annet enn det. Den er liksom veldig sånn klar over hva den er, og det er vi glad i. Det er ganske smått. Skuespillet er litt sånn teateraktig. Det er ikke voldsomme eksplosjoner, og det er ikke voldsomme greier. Og det er greit. Det passer inn. Filmen er regissert av sjefen selv, Terje Formo. Og sjefen selv spiller selv sjefen selv, kaptein Sabeltann. Og han spiller jo kaptein Sabeltann med en voldsom ansiktsmimikk. Og det antar jeg er fordi at han normalt spiller kaptein Sabeltann i en forestilling. Og da må mimikken og alt være litt tydeligere så det syns på avstand. Og det blir en litt spesiell greie, litt spesiell stil når det er nærbildet. Litt artig å se en ung Janne Formo som Sunniva. Jeg lurer litt på hvor gamle Sunniva og Pinky her egentlig skal være. For at du får litt sånn følelsen at de skal være barn nesten. Men Joakim er jo barnet. Han er jo det ordentlige barnet. Barnebarnet? Nei. Det var jo en greie før at voksne folk gjerne spilte barn litt oftere. Men jeg tror det er fordi at de har spilt den rolla i flere år da, så de har på en måte vokst opp med rolla. Men ja, det er litt sånn artig å tenke over, for du ser ikke det så mye lenger nå. Og sånn som nissungen nå er jo spilt av en voksen dame. Men ja, noe jeg liker her er at det er litt sånn usikkert hva som er ekte og ikke, og du får liksom aldri helt forklart hva som er liksom fantasi og ikke da. Joakim sier jo til og med til Ruben at mora sier at Ruben er fantasi. Litt sånn der flytende. For eksempel, milde spoilere by the way, for eksempel så bytter jo Joakim båtmotoren sin mot noen gullpenger i drømmen, men når han kommer hjem, så er jo motoren borte, så det var ikke en drøm. Er det kanskje en parallell virkelighet? Tidligere i filmen også, så våkner jo han fra drømmen, og da forsvinner han jo fra liksom drømmen. Så at de piratene blir sånn, hæ, han forsvant jo, hva skjer? Som jo kan tyde på at det er virkelig. Er det en kaptein Sabeltann-dimensjon vi snakker om her? Kaptein Sabeltann-univers? Shared kaptein Sabeltann-univers? Confirmed! Kom inn tanker i kommentarene. Hvis du har sett filmen, hva synes du? Det var bare en liten snakk om den filmen. Og det andre spørsmål. Hva er den beste kaptein Sabeltann-filmen? Ok, vi prates. Dette er mine patrons. Vi snakkes.